Kjør på! Kjør på! Det blir ikke. Det går feil vei. Med en gang. Og noen har fortjent det. Eller forrige. Han hører at far er på banen. Ja, han gjør det. Ja. Så står noen og filmer. Sorry. Ja, men. Skjønte ikke hvorfor han plutselig begynte å bråke. Enda pratet ikke høyt. Nei. Ja, jeg ventet på den. Den er vrien. Lille tullegutten min. Du går ikke selv. Nei, jeg er skadet for tiden. Du er det, ja. Ja. Jeg har ikke sett deg godt for lenge. Kjempeglad ut på det da. Ja, han er lykkelig gutt. Her ja. Kjør. Ja, det er bra.